Det jeg synes er så komisk, det der ordet, eller setningen, vi jobber for barnets beste. Min erfaring, og de møtene jeg har vært i, alle møtene jeg har satt på et kontor inne på barnevernet med foreldre, så sier de det der. Vi jobber for barnets beste. Ja vel. Hva er barnets beste? En bit svar. Og da begynner de sånn her at det er jo så langt og innviklet. Og, ja, det, nei, vi har ikke tid til å prate om det nå. Og begynner med sånne lange, kompliserte setninger. Du, unnskyld meg. Jeg spurte. Hva, i og med at dere bruker det som et argument at dere jobber for barnets beste og bare tenker på barnets beste, så må jo dere kunne forklare oss hva er barnets beste? Hva er det for noe? Og det de ikke skjønner, det er at jeg har jo lest meg opp på det. Dette kan dere lese på FN sine egne hjemmesider hva barnets beste egentlig er for noe. Barnets beste, i meget korte, veldig kort forklart, i stikkordsform, det er oppvekst, sikkerhet, trygghet og familie. Det er barnets beste. Og barnets beste, det er alt dette her er like viktig. Det er ikke noe som er mer viktigere enn det andre. Det skal gjøre en god faglig vurdering på det. Samtidig, og så skal det være bevisgrunnlag for det. Det er barnets beste når det skal avgjøres. Og det er ingenting som er mer viktig enn det andre. Og dette her klarer ikke barnevernet å svare på. Og jeg trodde det var det de jobbet for, men de vet ikke hva de jobber med engang. Hva faen er det her for noe? Og så jeg oppfordrer dere. Hvis dere hører at barnevernet sier at vi jobber for barnets beste, still det spørsmålet. Ja, hva er barnets beste da? Forklar oss det. For de vet ikke det selv.